Ja. Folkens, velkommen til en ny video med Frodo, det er bluesmann. Ny kjøretur, kjøreblogg med Passaten. Vi skal en liten tur ut og handle litt. Og litt forskjellig, ponte og litt sånn, det er lørdag. Yes, så heng med folkens, det blir en liten skrusetur. Enjoy. Ja, da folkens, da er vi på en liten krusetur utover til Ågotnes igjen. Liten tur ut på butikken Kiwi Kiwi. I dag virket ikke din fart, men det er noe greit nok. Kjørt i 60, jeg, så vi må bare klappe igjen de der målene. Ja. Ja, men heng med folkens. Det er en liten tur med Passaten. Team Passaten. Yes. Det er ikke akkurat så... Den er ikke akkurat så lat denne her, for å si det sånn. Her skal jeg love deg å gå unna hvis det først gir gass. Så sånn er det. Det er jo en grunn til det, da. Men... det er min hemmelighet. Yes. Lite trafikk i dag på lørdag. Så... yes. Vi... kjører nå utover, så får dere bare henge med. Han vil ha seg kvinnfolk med en gang. Yeah.
folkens. Nå har vi vært på Kiwi Kiwi. Og da er vi tilbake igjen i Passaten her. Da skal vi kjøre hjem igjen. Så heng med. Seven days since I left, who's counting anyway? But for me, the only thing that's changed is the distance between New York and LA. 7 months, 2 weeks and 7 days since I was so easily replaced. It's so strange, I recognize her face. She make you feel the same. Kills me to know she's sleeping in my place. It's midnight and I'm wasted, so wasted, I'm wasted. I can't believe I'm calling you up again. I know I might be crazy, so crazy, I'm crazy. I can't believe I'm calling you just the same. I'm not okay.
Da, folkens. Da er vi hjemme igjen. Og da skal vi bare parkere på salaten. Så blir det en vidøy på YouTube-kanalen min i løpet av dagen. Skulle egentlig byttet olje på bilen i dag. Olje, oljefilter, kanskje dieselfilter. Jeg tror ikke det er nødvendig å bytte det enda. Men i hvert fall olje og oljefilter, vi skulle egentlig gjøre det. Men jeg tror jeg venter litt. Det var ikke akkurat så veldig bra vær at det gjorde noe, så vi får se i morgen, men det kommer en video på det da, når en video på når vi bytter olje på Passaten, det gjør det. Så det er bare å henge med, folkens, og husk å like, abonnere og kommentere. Så får dere vite når neste video kommer ut. De som abonnerer, de får vite. De ser når jeg legger ut nye videoer, enten det er noen kjørevideoer eller gitarvideoer eller hva det er for noe. Så ja, jo flere som abonnerer, jo bedre er det. Så håper dere støtter meg på YouTube-kanalen min. Så blir det jo kjempegreier. Det kommer flere videoer etter hvert, så ja. Til helgen igjen. Neste helg skal vi til Rosendal på blueskonsert. Det gleder vi oss til. Det blir sikkert filmet litt innover der også. Fantastisk flott sted. Så have a nice day, folkens. Fortsatt god lørdag, og fortsatt god sommer. Vi snakkes. Husk, vær snill med jentene. Ha det!